Hei, og velkommen til dette andre webinaret fra e-helseteamet i Telenor. Kvartalsvis videre fremover nå så skal vi presentere våre e-helseprodukter, og i dag så har vi kommet til responssenteret. Jeg heter Caroline Kaplen, produktsjef her i Telenor, og i dag så har jeg med meg Renate Olstad. Hei. Hei. Du avdelingsleder i Kristiansand på responssenteret vårt. Det stemmer. Og skal fortelle oss litt mer i dag om responssenteret i Kristiansand. Aller først så tenkte jeg at jeg skulle gi dere en liten intro til hva vi i Telenor leverer av ulike tjenester. For i Telenor så føler vi at det viktig å levere helhetlige tjenester for trygghetsskapende teknologi til våre kunder. Det finnes mange velferdsteknologiske løsninger på markedet i dag, og det er ikke lenger bare trygghetsalarmen som benyttes for å sørge for at innbyggere kan bo lengst mulig hjemme. Telenor en totalleverandør av velferdsteknologi, og vi har et bredt spekter av løsninger som vi bruker for å få til dette helhetlige fokuset, for å sørge for at innbyggeren kan bo lengst mulig hjemme. Vi har trygghetsalarmen, som nevnt. I tillegg så har vi ulike sensorer. Vi har medisineringsstøtte, vi har kameraer som benyttes i forbindelse med digitalt tilsyn. Vi har også skytjenester som tar vare på dataene. Og vi har responssenteret som tar imot disse dataene fra skytjenesten. Og til slutt så har vi utrykningstjenesten som tar imot alarmene og sørger for at helsepersonell rykker ut i tjenestemottaker når han har trykket på alarmen og trenger hjelp. Det er veldig bra. Og alt dette så designet da for at vi skal kunne bo lengst mulig hjemme, sikre økt kvalitet, og at vi skal bruke ressursene i helsetjenesten riktig. Og så det viktig med dette helhetlige fokuset at vi får på plass integrasjonene. Systemene de nødt for å snakke sammen for at vi skal oppnå denne kvaliteten. Og da hos Telenor så har vi bred helsefaglig kompetanse, vi har løsningsarkitekter og vi har sikkerhetsarkitekter. Vi har også sikkerhetsledelse på plass, i tillegg til at vi har et stort support- og leveranseapparat som sørger for at vi kan levere løsningene kjapt 24-7, 365 dager i året. Så tenkte jeg at jeg skulle snakke litt om rapporten fra Helsedirektoratet som kom allerede i 2016 knyttet til responstjenester for varslingsteknologi. Etter hvert som vi tar i bruk flere ulike typer teknologier, så krever det også at vi etablerer et supportapparat for å kunne håndtere all denne teknologien. Da. Og etter hvert som vi også blir flere eldre, så stiller det også det enda større krav til dette supportapparatet. Helsedirektoratet de lanserte da to ulike modeller for responstjenester. Den første modellen den øverste i foilen her, som et rent call center, som Renate skal fortelle mer om senere i dag. Og det bemannet av helsepersonell, som tar imot disse alarmene, vurderer de og formidler de videre hvis nødvendig. Den andre modellen en direkte responsløsning. Det mer en teknisk funksjon for å ta imot alarmen og automatisk rute den videre i henhold til definerte regler. I Telenor så tilbyr vi begge disse modellene, men vi har i tillegg også mulighet til å tilpasse sånn at for eksempel responssenteret kan ha en backup-funksjon dersom det nødvendig. Det viktig for oss at vi tilpasser tjenesten i forhold til behovene i din kommune. Så, i løpet av dette webinaret så har vi tenkt at du skal få litt mer info om hvordan responssenteret fungerer. Du skal få vite litt om hvilke gevinster det gir, og også litt om hvordan vi sikrer kvalitet. Hvis du har spørsmål underveis, så det mulig å stille de allerede nå på SMS på nummeret som oppgitt på skjermen her. Og så vil vi svare ut de på slutten av dagen. Erfaringsvis så rekker vi ikke alltid å svare ut alle, men alle skal få svar på e-post i etterkant. Så da tror jeg overlatte ordet til deg, Renate. Takk, vær så god. Kommunalt responssenter har som målsetting å levere en god og servicerettet tjeneste med høy avklaringsgrad. Responssenteret skal sikre en likebehandling av brukerne. Det skal være en avlastning for utøvende hjemmetjeneste. Vi skal sikre en økt sikkerhet, en bedre ressursutnyttelse, og det skal være økt kvalitet på innkommende alarmer som kommer til oss.
For å si litt om bakgrunnen for responssenteret, så startet vi i mars 2017, 2 år siden. Da inngikk vi et samarbeid med Telenor og startet opp med 2 kommuner. Da ansatte vi 16 personer med helsefaglig bakgrunn, primært sykepleiere og helsefagarbeidere. Vi satte opp en bemanningsplan på 2-2-2. 2 år senere, i april 2019, så har vi nå fått med oss 35 kommuner som vi leverer responssentertjenester til. 14 kommuner har vi med et Agder-samarbeid, og de resterende kommunene er da i fortsettelsen av dette Telenor-samarbeidet. Som Karoline var inne på, så har vi også en del kommuner der vi leverer en backup-tjeneste. Per i dag så har vi 11 000 brukere som kan ringe inn til oss hvis de har behov for hjelp. Vi har nå en bemanningsplan på 443 og har nå 28 ansatte. Vi tar nå imot mellom 35 og 40 000 alarmer per måned. Som Karoline var inne på, så vi også til de nasjonale anbefalingene som kom i 2016. Det vil si at vi skulle være et responssenter som hadde 24-7, 365. Det var en anbefalt responstid, det vil si at 95% av alle innkomne alarmer skulle besvares innen 60 sekunder. Det skulle være helsepersonell som besvarte, det skulle minimum være 2 på vakt, det skulle alltid være sykepleier tilgjengelig, og alle ansatte skulle snakke og skrive flytende norsk og beherske engelsk muntlig. Alle ansatte hos meg innfri disse kravene. Da vi startet responssenteret, så vi da til de nasjonale anbefalingene. Vi så til lovverk, og vi så også til rapporter. Og dette gjorde vi for at vi skulle kunne lage gode svarprosedyrer og rutiner innad i tjenesten. Vi så til legevakt, hvilken måte triasjerte de innkomne telefoner, og ville bygge videre på det. Vi ønsker å ha en målsetning for svarprosedyren, og det er at vi skal sikre at faglig gode vurderinger på alle de ulike alarmene. Vi skal sikre at brukerne blir møtt på lik måte. Vi skal kvalitetssikre at alle aktuelle spørsmål stilles. Vi skal strukturere og systematisere arbeidsmåten for operatørene. Det skal være tidsbesparende. Og vi ønsker også at det skal være unngå individuelle forskjeller og personavhengige vurderinger. Her ser dere svarprosedyren som operatørene hos meg jobber etter. Er det en person som ringer inn og sier at han er falt, så trykker de på tiltakskortet fall og ser da hvilke spørsmål som skal stilles i de ulike tilfellene. Her kan det være at det er behov for at ambulanse skal rykke ut. Da går vi ikke via hjemmetjenesten, da ringer vi direkte til AMK, og setter enten bruker og AMK i konferanse, eller det blir en direkte utrykning. Hjemmetjenesten blir selvsagt informert i etterkant. Når vi skulle etablere tjenesten, så vi litt på hvilke erfaringer som var da, og hvilke erfaringer som vi nå ser i etterkant. Tidligere, når trygghetsalarmen gikk i lomma på hjemmesykepleien, så var tilbakemeldingen at både bruker og ansatte ble veldig mye forstyrret. Det var beskjed og avtaler som kunne glemmes. Det kunne gi avbrudd i arbeidet. Man sto kanskje i en dusj og måtte motta viktige telefoner i tillegg. Det kunne være vanskelig å ivareta taushetsplikt, og det kunne opplevdes belastende å både ha vanlige arbeidslister i tillegg til at man hadde ansvar for alarmtelefon i tillegg. Men samtidig så opplevdes det at hjemmesykepleien har god oversikt over brukerne, og de har også en nærhet. 2 år etter så har vi gjort oss noen erfaringer. Hos oss er det en fordel at det alltid er helsepersonell som besvarer. Operatørene de jobber på en kvalitativ og effektiv måte. Det er en standardisering av mottak av alarmene. Vi har en kort svartid på innkommende alarmer. Vi har en direkte dialog med brannvesen, AMK eller pårørende ved behov. Vi har tilfeller der røykvarsler har blitt utløst. Ved at vi har en direkte kobling til brannvesen, så har det blitt en tidlig slukking, og liv har faktisk blitt reddet. Vi får også tilbakemeldinger at brukerne syns at de ansatte ved responssenter er faglig dyktige, og de yter en høy grad av service. Dette er veldig viktig for oss.
Vi ser at ute i tjenesten så kan det ved at vi mottar trygghetsalarmen, kan bidra til en bedre ivaretagelse av taushetsplikt, og vi får også tilbakemelding at det en mye bedre arbeidsro nå som vi mottar trygghetsalarmen. Ja, Karoline, da skal du få lov til å komme inn og supplere på det. Veldig bra, Renate. Tusen takk. Veldig god oppsummering av tjenesten dere leverer. Her har vi oppsummert litt det vi mener de viktigste gevinstene ved å velge responssentertjeneste fra Telenor. Og det første har du jo vært innom, det går på høy faglig kvalitet, for det jo sånn at det helsepersonell som bemanner responssenteret hos dere. Og det sykepleiere, helsefagarbeidere, så har mange av de erfaring fra hjemmetjenesten, som jeg tenker en viktig erfaring å ha med seg når man skal yte den type tjeneste da. Det neste punktet går på at det ressursbesparende. Rapporten fra helsedirektoratet, som jeg nevnte i stad, den tar for seg nettopp dette med de stordriftsfordelene man får ved denne type tjeneste. Det går både på det kvalitative, knyttet til helsepersonell, at man får utnyttet disse ressursene på en god måte, men også driftsfordeler knyttet til det å samlokalisere tjenesten. Det neste punktet går på høy avklaringsgrad, som du var innom, og der må jeg trekke frem at jeg har erfaring selv fra hjemmetjenesten og stått i den dusjen og tatt imot alarmen. Og det både utfordrende i forhold til tjenestemottakeren som du egentlig og besøker, men også den tjenestemottakeren som har trykket på alarmen, at du skal håndtere dette i parallell. Det risiko for at man lekker sensitive opplysninger, og at man ikke yter en så god tjeneste som man kanskje burde gjøre da. I tillegg så det jo sånn at hvis du får et stort antall telefoner mens du kjører bil, for det gjør man jo hjemmetjenesten fra oppdrag til oppdrag, så kan det også medføre en ikke ubetydelig trafikksikkerhetsrisiko, som jeg tenker det viktig å få frem her da. Telenor har en fleksibel tjeneste. Det betyr at vi kan sette sammen tjenesten utifra det behovet som i den enkelte kommune, enten om man ønsker hele spektret av tjenester fra trygghetsalarmen og helt ut i en utrykningstjeneste, eller om man ønsker bare deler av denne type tjeneste i sin kommune. Så det også positivt, tenker vi. Det siste jeg tenkte vi skulle snakke litt om disse sensorene, Renate, for det jo sånn at dere tar imot mange ulike sensorer i dag, eller varsler fra ulike typer sensorer. Kan du si litt om hvilke typer sensorer? Vi har blant annet god erfaring med dørsensorer, og det klart at det viktig for å faktisk fange opp bruker når de går ut av døra, og ikke i etterkant. Så ved at vi tar imot dørsensoren, så betyr ikke det at vi alltid ringer til hjemmetjenesten likevel, men vi får stoppet tjenestemottaker som på vei ut av døra. I tillegg så tar vi også imot fallsensorer, bevegelsesensorer, og noen har også epilepsialarmen tilknyttet trygghetsalarmen. Ja, så det faktisk stor bruk av sensorer på responssentertjenesten allerede i dag. Men her det jo en rivende utvikling. Det skjer mye fremover på den fronten, så her det viktig for oss i Telenor å ha et godt samarbeid med dere, og sørge for at vi klarer å holde tritt med denne utviklingen, og tilrettelegge for at responssenteret kan ta imot også andre typer varsler på et senere tidspunkt. Eksempelvis digitalt tilsyn og kameratjenester. Om noen måneder så det kanskje sånn at man kan utføre visuelt tilsyn fra responssenteret. Kjempebra. Det var det vi hadde å fortelle her fra Telenor i dag om responssentertjenester. Tusen takk til deg, Renate, for at du tok deg tiden til å komme hit til Oslo i dag. Bare hyggelig. Det var veldig interessant å høre på det du hadde å si, og nå skal vi åpne opp til noen spørsmål og svar. Og da skal jeg få med en kollega, Edvin Holsæter, som har vært med å levere ulike responssentertjenester i Norge. Hei, Edvin! Hei! Velkommen hit i studio! Takk for det! Veldig bra at du også hadde tid til å komme hit i dag. Jo. Ja. Aller først så lurte jeg på om du kunne si litt om din rolle her i Telenor. Det skal jeg. Jeg jobber med support til alle våre kunder, og driver også med leveranse når det snakker om leveranse, og så produktsjef for responssenterplattformen. Riktig. Denne skytjenesten som vi var innom før i dag. Og responssenteret har du også jobbet mye med i disse årene. Ja. Hvilke erfaringer har du? Nei, vi har svært gode erfaringer med responssenterplattformen og den tjenesten som vi leverer til kommunene i Norge. Og vi stolte over den tjenesten som Kristiansand kommune leverer. Vi har jo sist måned så hadde vi da en svartid innenfor 60 sekunder på 95%.
Wow. Det er en ganske heftige tall. Mm. Og da hadde vi da en gjennomsnittlig svartid på 17 sekunder. Mm. Og da var det altså 30.600 anrop inn på plattformen. Mm. Så det er ansenlig mengde anrop. Mm. Så det er en veldrevet tjeneste, vil du si? Det er det. Absolutt. Ja. Mm. Ok. Vi skal snart komme tilbake til disse spørsmålene fra publikum. Vi har fått inn noen. Mm-hmm. Men aller først, hvilke tekniske forutsetninger må til for at kommunen skal ta i bruk tjenesten? Det er egentlig ingen tekniske forutsetninger. Det de trenger, det er jo egentlig en PC og en browser og tilgang til internett. Og så rent sikkerhetsmessig så bruker vi jo tofaktor pålogging. Ja. Det er jo informasjon som blir lagt inn her som er personsensitiv. Og det er kommunene som er ansvarlige for den informasjonen som de legger inn. Og det er viktig at de legger inn informasjon som er relevant, sånn at når responssenteret da svarer, så kan de benytte den informasjonen som blir lagt inn. Da. Mm. Og det er viktig at den informasjonen er langvarig, det vil si om vedkommende har vært på sykehus og er kommet ut, at det er ikke så viktig. Det er mer viktig for eksempel at brukerne har diabetes, eller andre typer sykdommer. Mm. Altså informasjon som man trenger, som er varig da, hvor forholdene er varig. Helt korrekt. Mm. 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 Renate, hun var innom et begrep som jeg har brukt litt tid på å forstå, da, dette med avklaringsgrad. Ja. Kan ikke du forklare det litt nærmere? Hva betyr egentlig det? Jo, avklaringsgrad, det er jo den, kan du si, alle de anropene som kommer inn til responssenteret, der responssenteret er avklaret, uten at de da har behov for å ringe ut til hjemmesykepleien. Mm. Det vil si, den tiden som de da bruker på å avklare, den sparer faktisk da hjemmetjenesten. Mm. De slipper da å bli forstyrret av ting som, for eksempel da, spørsmål om når kommer hjemmetjenesten, jeg vil ha kaffe, må på do, sånne ting da. Mm. Og så allikevel da klare å sile ut de tilfellene hvor man faktisk trenger å rykke ut. Det er korrekt. Mm. Så, og der er de skikkelig flinke. Det har jo Renate presentert her i dag. Mm. Mm. Ok, da tenkte jeg at vi skulle gå over på litt spørsmål fra publikum her. Det har kommet inn et spørsmål her. Det går på hvor høy avklaringsgraden er. Da. Ja. Vi har jo sagt litt om det i dag. Det har vi. Ja. Avklaringsgraden er svært høy, da, men det varierer egentlig fra kommune til kommune. Mm. I snitt så avklarer det da, sånn rundt 80% av alle andre som kommer inn. Mm. Bærum kommune som har referert det her, der har vi faktisk en avklaringsgrad som ligger opp imot 84% da, av alle andre som kommer inn. Da. Mm. Det er veldig bra. Mm-hmm. Ok, vi går videre til neste spørsmål her. Og det neste går på da, om responssenteret har tilgang til kommunens EPJ-system. Nei, det har jeg ikke. Mange kommuner ønsker at de skal ha tilgang til EPJ-systemet. Så per i dag så har vi ikke det. Men vi har en enkel integrasjon i forhold til EPJ-systemet. Mm. Det vil si at vi kan sende enkelte meldinger ut til EPJ-systemet, som da blir registrert i EPJ. Da. Ja, så du får noe automatisk journalføring der da? Helt korrekt. Men det er ganske begrenset. Ja. Mm. Men sant, vi håper jo på at dette her skal bli, at du da kan hente ut mye mer informasjon fra EPJ. Altså du kan lese inn i EPJ. Mm. Vi vet jo det at Direktoratet for e-helse der jobber jo med dette informasjonsknutepunktet, og vi håper at det blir løst i det knutepunktet, da. At han da kan benytte det og hente ut av informasjon, både lese og skrive. Da. Mm. Mm. Og samtidig så er det jo fortsatt viktig at responssenteret skal jo ikke ha all informasjon, sånn at man må, det er noe med å aggregere det opp på et nivå, sånn at de kjapt får hente ut det som er relevant. Ja. Mm. Ja. Neste spørsmål som vi har fått inn her, det går på strømstans. Ja. Bortfall av mobilnettverk, altså en krisesituasjon. Hva gjør man da? Nei, da må han være... responssenter i Kristiansand har jo enkelte gode rutiner for akkurat det. Mm. Hvis nettverket blir vekket der de sitter i dag, så tar de med seg da en laptop, og der har de da alt de trenger med tilknytning til internett, tar med seg sin telefon, og kan operere da responssenteret fra et annet rom. Da. Mm.
eller en annen del av byen da, faktisk også. Mm. Så det, vi er godt rustet, sånn sett da. Mm. Det er vi. Men du snakket om at du var produktsjef for denne tekniske plattformen da. Ja. Hva hvis den går ned? Nei, hvis plattformen går ned, da har vi jo to plattformer faktisk da. Vi har en backup-plattform, og de står ikke i samme by. Nei. Så vi har en her i Oslo, og så har vi en plattform som står en annen plass, og disse her blir speilet. Ja. Sånn at de er alltid oppdatert. Mm. Så hvis den plattformen i Oslo går ned, så vil vi koble over på den som da står en annen plass i Norge. Mm. Ja. Og så er det vel viktig å presisere da at kommunene må jo ha sine gode rutiner for å kunne håndtere bortfall av strøm eller mobilt nettverk. Og det er noe som vi da pleier å informere om når vi er ute og presenterer ting, at det er greit at vi har gode rutiner, men det må kommunene ha da. Ja. Og svært mange kommuner har faktisk det da. Mm. Mm. Veldig bra. Mm. For det er jo sånn, man blir jo mer og mer avhengig av denne teknologien, og da er vi nødt for å ha gode sikkerhetsmekanismer da, for å kunne håndtere det. Det er korrekt. Mm. Neste spørsmål som vi har fått inn her, det er hvordan kan personellet på responssenteret ha like god kjennskap til pasienten som lokalt responssenter? Det har jeg jo selvsagt ikke. Mm. Det er klart at de som jobber i hjemmetjenesten, de har nok bedre kompetanse om hver enkelt bruker, men det er klart det at responssenteret opparbeider seg en kjempegod kunnskap om de som ringer inn over tid. Mm. Og det kommer jo an på det som da blir lagt inn fra kommunens side. Mm. At den informasjonen er relevant, og som de kan bruke da, i sin tjeneste. Da. Mm. Og det er jo opptatt av likebehandling. Da. Her, de behandler alle likt. Da. Mm. Det er ikke noen som blir prioritert framfor andre. Mm. Og det er jo en positiv ting da. Så det at man har en viss avstand kan også føre til at man får den nødvendige profesjonaliteten, kanskje? Det er korrekt. Mm. Enda et spørsmål som har kommet til her. Hvor mye kunnskap og kompetanse har operatørene i responssenteret om de ulike løsningene som er i bruk? Håndterer de også tekniske alarmer? Nei, per i dag så gjør ikke det. Der har vi har jo vakt og support på dagtid. Support på dagtid til oss da, fra 8 til 4, ja. Og så går vi vakt da fra klokka 4 til klokka 8 om morgenen etter. Mm. Så hvis det da er tekniske problem, så blir det ringt til responssenteret. Men da ringer de til oss, og så avklarer vi. Ja, så sammen så får vi til dette da. Det er korrekt. Men de sitter med noe teknisk kompetanse, men det er vi som hanterer det. Det som er viktig er jo at man har en god innsikt i sensorene og de ulike systemene og løsningene ute som tjenestemottaket har hjemme hos seg. Da. Ja, det har det. De får jo inn alarmer, blant annet fra mange sensorer. Da. Det har jo Renate snakket om. Da. Mm. Ja, hva med tjenestemottakere som ikke snakker norsk eller engelsk? Nei, det er jo en utfordring. Mm. Men der er jo ofte da blir det jo ofte da benyttet for eksempel pårørende. Mm. Der kan jo responssenteret sette opp en konferansetelefon, der du kan snakke via da, for eksempel en pårørende, en sønn eller en datter da, som da snakker språket. Mm. Så det hanterer vi greit sånn. Mm. Her er det vel viktig at dette systemet som kommunene legger inn informasjon i, er oppdatert med språk. Det er korrekt. Ja. Og det er det. Ja. Så det er det. Så informasjon som kommunene legger inn, som du er inne på, Karoline, der er det viktig at dere for eksempel da, legger inn da, at vedkommende kan ikke norsk. Mm. Og det er jeg flinke til, alle kommuner. De legger inn da, informasjon om hver enkelt bruker, og telefonnummer eventuelt da til pårørende da, som kan ringes opp. Riktig. Mm. Jeg har fått enda et spørsmål som går på avklaringsgrad. Hvor høy grad av avvik på avklaring har dere? Ja, nå spørs det avvik, hvor jeg mener med avvik. Mm. Vi har svært lite avvik egentlig, det har vi. Mm. Jeg tror vi har fått inn ett avvik. I forhold til den tiden vi har hatt responssentertjeneste. Så det er en god tjeneste, sånn sett. Mm. Så det er gode rutiner for å melde avvik, men som vi nevnte i sted, dette er jo en tjeneste som vi er veldig stolte av. Den er godt drevet, og da er det få avvik. Mm. Det er det.
På tjenesten, ja. På tjenesten. Neste spørsmål her kan Telenor tilby trygghetsalarm og responstjeneste for døve tjenestemottakere? Ja, det kan vi. Ja. Og der har vi da en avtale med den responssenteret for tolketjenesten, jeg heter det, tror jeg. Mm. Som da kan hjelpe til eventuelt da, hvis det er snakk om da, brukere som er døv. Da. Mm. Veldig bra. Mm-hmm. Da tror jeg vi bare har ett spørsmål igjen. Hvis det er noen som har noe som de brenner inne med, så er det nå det går an å sende inn det. Og det siste går på pårørende. Hvilken rolle har pårørende i forhold til responssentertjenesten? Nei, pårørende er jo en viktig bit oppi det hele. Da. Og det er klart det at alle brukerne har jo en pårørende, og det blir jo lagt inn nå i systemet, telefonnummer og hvilken relasjon det har til vedkommende brukere. Så det hender jo at også, for eksempel responssenteret ringer til pårørende. Da. Mm. Ikke bare i forbindelse med språk, men noen andre ting. Da. Mm. Det er det. Ja. Mm-hmm. For det kan jo variere veldig fra det kan det. Bruker til bruker. Ja. Mm, hvilken rolle pårørende har. Ja. Da tror jeg vi har kommet til veis ende på spørsmålene. Ok. Ja. Ja. Mm-hmm. Nå er det snart påskeferie. Ja. Det er veldig bra. Ja. skal vi se. Her ser dere kontaktinformasjonen min, og jeg har Edvin og flere med meg som kan svare ut ulike spørsmål man måtte ha i forhold til tjenesten i etterkant. Mm-hmm. Vi kommer til å ha flere webinarer. Det blir nok først nå etter sommeren, hvor vi skal ta for oss flere av produktene i porteføljen vår. Hvis noen har noen ønsker om hvilke produkter vi skal presentere, så må dere gjerne sende tips om det også. Ja. Så skal vi gjøre så godt vi kan. Mm. Og da tror jeg vi takker for oss. Alle spørsmål vil også bli besvart i etterkant for de som ønsker å få det. Og videoen blir også lagt ut på nett hvis man ønsker å se i etterkant. Mm. Tusen takk for oss. Jo, takk for oss.